Ja, kjære alle sammen. Det er 9. april i dag. Året er 2020. Det er i mai, er det 75 år siden det store frigjøringsjubileet. Nå vet vi ikke hvor stor markering det blir når Norge er avstengt. Men det er 9. april i dag og skjærtorsdag. Og Nasjonalbiblioteket har invitert tre personer til å diskutere på denne dagen. Og undertegnede Guri Hjeltnes har bedt om å lede møtet. De som er med i samtalen er ingen andre enn Ole Christian Grimnes, en nestor i historiefaget med en stor faglig produksjon bak seg om 2. verdenskrig og okkupasjonshistorie, og han har også skrevet om andre temaer. Så har vi med oss Janne Haaland Matlari, som er statsviter og som meget produktiv historiker, arbeidet mye med amerikansk, europeisk politikk, forsvarspolitikk, en skarp debattant. Så jeg ser frem til at du er med på 9. april-diskusjonen, Janne Haaland Matlari. Så har vi også Alf-Erik Jacobsen. Velkommen til deg også. Og du er jo en usedvanlig produktiv forfatter. Jeg vet ikke hvor mange bøker du egentlig har gitt ut sammenhengende nå de senere årene, fra holdt på å si Kongens nei, angrepet, Bitterseier, Blücher, Narvik, og nå faktisk en helt fersk bok som ikke nesten ikke har kommet ut, 9. april, time til time. Og du har holdt på feltet i mange, mange år. På samme måte som både Janne Haaland Matlari og Ole Christian Grimnes, så er dette tre meget produktive forfattere. Og da er det naturlig å spørre dere veldig kjapt, hva slags forhold har dere til 9. april? Janne, jeg spør deg først, og vi er litt dus i dag, tror jeg. Hva er ditt forhold til 9. april, hvis du tenker på det? Ja, jeg har jo noen i familien som er i forsvaret, en datter i departementet og en sønn som nettopp ble utnevnt til kompanisjef oppe på Porsangermoen. Og det er jo for å avskrekke russerne at vi bygger opp en bataljon der oppe. Jeg jobber jo også med mye av dette selv, så for meg så er 9. april symbolet på at et land ikke må være uforberedt. Og jeg tenkte på det nå i disse koronatider. Jeg skrev en artikkel faktisk som heter «Aldri mer 12. mars», da vi fikk disse her drakoniske tiltakene. Og det er jo også en type ytre sjokk, et angrep som ikke er militært, men på mange måter mye verre. Slik at for meg så er 9. april symbolet på at det minner oss om at et land og en i vår sivilisasjon må ikke være uforberedt på ytre sjokk som krig og andre kalamiteter. Takk skal du ha. Alf Jacobsen, Alf, hva er ditt når jeg sier 9. april til deg? Hva tenker du på? Jeg er jo veldig lett å være enig i alt det Matlari sa, men jeg kan bare legge til en ting som jeg som forfatter har vært opptatt av, og det er jo 9. april som en av de, vi har ikke så mange begivenheter i vår nyere historie, men dette er en begivenhet som har en slags tidløs og allmenn betydning. Nemlig at dette er egentlig, hvis du ser stort på det, så er det to ting. Det ene er historien om David mot Goliat. Altså den historien om 9. april, om Birger Eriksen og de som står opp og kjemper mot verdens den gang sterkeste militærmakt, det er historien om de som slåss, selv om de vet at de risikerer å tape. Og den kan du følge tilbake til i alle tidligere greske historiene, og det egentlig fikk meg interessert i dette. Det andre selvfølgelig som er jo det som ligger i vår tid, nemlig at hvis du ser du ser med intellektuelle øyne på det, så er det klart at 9. april, eller 2. verdenskrig i det hele tatt, er jo historien om de vestlige demokratiene som reiser seg mot det totalitære. Og det som er det interessante, er at det skjer jo i aller siste øyeblikk. Klokka er nesten 5:15. Da skjønner man at dette er en ondskap, et onde politisk system som man må slåss imot hvis man vil overleve. Og prisen, fordi man er sent ute, er ekstremt høy. 50 millioner døde. Det er de to tingene som er det generelle ved 9. april, som er det viktige å få med seg. Takk skal du ha, Ole Christian Grimnes.
Ja, vad är 9 april i ditt när du i din horisont? För mig är jag närmar mig nog 9 april först och främst som en faghistoriker. Och det som har intresserat mig kanske särskilt är dessa avgörelserna som gick ut på att Norge tog kampen upp. Som i eftertid kan se ut som något självsagt nog, naturligtvis tog vi kampen upp och det alla identifierar sig med det i eftertid. Det var bra och riktigt. Men när man går in i samtiden så ser man ju att det var inte på långt när så upplagt. Och disse och det är 3 vedtak som regeringen och kungen gör när det gäller att gå in i krigen. Det är 9 april, det är 10 april och så är det ett i 6 juni då de bestämmer sig för att fortsätta krigen och drar över till England för det. Och föran vart av de vedtaken var det stor tvil. Och det är nog sånt att hvis man hade haft en folkavstämning den gången om regeringen borde ha valt krig eller inte, så tror jag mycket tal för att folk vill ha sagt nej, vi ger oss akkurat som danskene gjorde. Men det gjorde de alltså inte. Och gå in i och finna ut om orsakerna till att Norge gick in och blev en deltagare i andra världskrig. Det är ett väldigt spännande fält. Ja. Strålande, men där går vi till verket. Vi har lagt upp slik att vi har en cirka 3 kvarters tid. Och vi har lagt upp till 3 delar i samråd med Nationalbiblioteket som är så sporty och genomförer en slik samtal på 9 april. Och det ställer vi selvfølgelig upp på. Allt för kunskapen och dansen. Del 1 handlar inte unaturligt om det tyska angreppet 9 april och sänkningen av Blücher. Del 2 om konsekvensen av denna sänkningen, regeringens flykt, kongens nej. Och del 3 om konsekvenserna av angreppet för efterkrigstidens försvarspolitik och försvaret. Och vi startar med första del, det tyska angreppet 9 april och sänkningen av Blücher vid Oskarsborg. Ole Christian Grimnes, du är först ute. Vad var det som skedde denna dagen och varför skedde det? Eller vilken intak vill du ta till det som skedde tidlig om morgonen 9 april 1940? Det som sker 9 april och som gör det till en skjebne dag, det är ju att tyska tropper angriper Norge med sikte på att erobra landet. Att i den dagen sätter sig fast i en räcke norska byer alla längs kysten och på en måte slår ut både Norge och de allierte med en gång. Det är ju det som sker den 9 april. Men det har också ett förspill och det är en klassisk ting i historieskrivningen, förspillet till 9 april. Då ser man ju att riktigt nog är det så att det är tyskarna som angriper och erobrar, men man ser också att det har varit ett parallellt löp i månaderna för 9 april och inte bara tyskarna planlägger och till slut iverksätter ett angrepp, men också de allierade, alltså Storbritannien och Frankrike. De har också planer om att gå i land i Norge, landsätta tropper. Och de gör vittgående förberedelser för en slik landgång. Och via diskussionen om förspillet till 9 april, det har varit på en måte om förhållandet mellan dessa 2 parallella löpene. Det tyske som ender i den fulla erobringen och det allierte, hvor det er planer og tiltak om hverandre, ikke bare planer, men også langt vidtgående tiltak, slik at også de allierte stod på nippet til å gå i land i Norge 9. april. Men forut for dette så ligger jo hele situasjonen i storkrigen vinteren 1939-40. Krigen begynte jo i september 1939, da Tyskland angrep Polen. Etter noen uker så var Polen nedkjempet, og så får vi denne merkelige stillstanden i landkrigen fra senhøsten 1939, eller høsten 1939, og faktisk fram til det tyske angrepet på Norge 9. april. Og det er i denne perioden, i disse vintermånedene,
at det avgjørende skjer som ender da med et angrep på Norge. Vi kan se at enda høsten 1939 så er det ikke stor interesse hverken hos tyskerne eller på alliert side for å engasjere seg i Skandinavia. Men så skjer det noe skjebnesvangert. 30. november så går Sovjetunionen til krig mot Finland. De har krevet landavståelser fra Finland. Finnene har sagt nei, og så setter de seg til motverge, og vi får det som heter vinterkrigen, krigen mellom Sovjetunionen og Finland i omkring 3,5 måneder. En krig som forbauser verden, fordi at finnene setter seg jo så sterkt til motverge. Og russerne har helt åpenbart store problemer i begynnelsen med å vinne krigen. Denne krigen er avgjørende for at hele verdens oppmerksomhet plutselig vender seg mot Norden, mot Skandinavia. Med ett så kommer Skandinavia blir et midtpunkt i internasjonal politikk i noen måneder. Og for så vidt ikke bare Skandinavia, men Norden. Med ett er storpolitikkens lyskaster stilt inn på både Finland, Sverige, Norge og til en viss grad også Danmark. Bare Island kommer ikke inn i dette perspektivet. Noen uker etter at vinterkrigen er begynt, så begynner man på begge sider å sysle med planer om å engasjere seg i Norge, eller i Skandinavia. På tysk side begynner en planlegging om å angripe Norge, en planlegging som begynner helt på slutten av 1939, og så fortsetter en stund på litt lavt nivå, og så etter hvert fra februar for full tyngde og munner ut i angrepet 9. april. Motivene på tysk side var mye et marinemotiv. Tyske marinen ville ha baser i Norge, for da kunne tyske krigsskip og ubåter mye lettere operere ut i Atlanteren. Så var det også viktig for tyskerne å sikre seg jernmalmen fra Sverige, den som ble tatt ut i Gällivare og Kiruna i Nord-Sverige, og som for en stor del ble skipet ut via Ofotbanen og ned til Narvik, og så skipet videre til Tyskland. En jernmalm som spilte usedvanlig stor rolle i den tyske krigsproduksjonen. Så det var også et motiv for tyskerne. Og et tredje motiv var nok også at man ønsket å sikre seg at ikke motparten kom til å sette seg fast i Norge, komme en mulig alliert landsetning i forkjøpet. Så på en måte så er det fra et tidspunkt som så ruller og går denne planleggingen på tysk side, og man forbereder alle militære tiltak, og den foregår i full hemmelighet. Verden vet ikke noe om dette, at tyskerne planlegger et angrep. På alliert side så tenker man også å engasjere seg. Og der er det to motiver. Det ene motivet er at hvis man gjør landgang i Narvik, så kan man få kontroll med den tyske jernmalmen som kommer ut via Narvik. Og så tenker man seg at man skal gå videre fra Narvik og inn til malmfeltene i Kiruna og Gällivare, og ta kontroll med malmen der, sånn at de får full kontroll også med den delen av malmen som skipes østover og ned i Østersjøen. Men samtidig så er det et motiv på alliert side, og det er særlig det motivet de bruker utad, nemlig at de vil komme finnene til hjelp. De vil landsette tropper i Narvik, og så ta troppene videre inn via Sverige, og så skal de til slutt havne i Finland og stå på finsk side i vinterkrigen. Planleggingen og... Du må runde av nå, om ikke så lenge, så vi får slippe til litt vanlige... Ja, vi skal få det rundt her veldig snart nå. Ja.
Det var den store forskjellen da, at disse allierte planene og de militære tiltakene på alliert side, nyheten om dem lekket stadig ut i avisene, og alle trodde at kanskje ville nå de allierte komme til å engasjere seg på en eller annen måte oppe i Norden. Så norske regjeringen hadde hele tiden sin oppmerksomhet rettet ikke mot tyskerne, men mot de allierte, for det virket som om de allierte var trusselen. Men det var de altså ikke først og fremst, det var tyskerne som var trusselen. Takk skal du ha. Da tror jeg vi slipper til de to andre. Skal vi se, Alf R. Jakobsen, vil du kanskje komme inn først? Og så tar vi Anne Holland Atlar etterpå. Altså, vi må ha litt ordning og krede her. Du har jo skrevet om dette i flere bøker. Vær så god. En kommentar til Ole Christian, eller et supplement, som du vil. Nei, det er jo en grei utvidet gjennomgang, slik historien har vært forstått i 40-50 år. Men jeg tror Ole Christian legger for liten vekt på det bildet som nyere forskning helt entydig viser. Nemlig at dette berømte motivet, tyske marines motiv, som har vært fremhevet i alle skolebøker helt til våre dager. Det var helt riktig noe som Admiral Reeder og snakket med Quisling om og med andre om i desember 1939. Men i Hitler-Tyskland var det altså ikke de som bestemte. Det var én mann som bestemte, og det var Adolf Hitler. Og det finnes altså ingenting som tyder på at Hitler brydde seg om noe særlig om marinens behov for marinebasen i Norge. Hitler tenkte på en helt annen måte, fordi han hadde vært med i Første verdenskrig og hadde sett den katastrofale effekten av den allierte blokaden. Og han visste at Tyskland hadde og har en svakhet. Det er et land som nesten ikke har råvarer, annet enn kull. Og for han var det helt avgjørende, hvis han skulle oppfylle sine politiske mål, og sørge for å skaffe seg de råvarene som en mekanisert krig krever. Og det er derfor hans motiv for å gå i land i Norge er kun ett. Og det er nemlig å hindre de allierte i å stoppe malminnførselen fra Narvik, som utgjør altså halvparten av Tysklands behov for stål. Dette er før han er erobret Frankrike, for når han får hånd om Frankrike og gruvene i Lorraine, så blir jo bildet litt annerledes. Men det er altså hans motiv, og hvis man legger det til grunn, så blir tolkningen av andre verdenskrig litt annerledes. Og også forståelsen av det som skjedde blir annerledes. Men ellers jeg er jo enig med Grimnes i at man kan i grunnen, hvis man ser på forspillet, det lange forspillet som alle har vært opptatt av, så kan man, når freden, den finske freden, inntreffer 13. mars, så kan man droppe og glemme det som har gått forut. Fordi det blir da en stillstand og en ny planlegging på begge sider. Og det er først når Hitler kommer tilbake på sin påskeferie, at han setter seg ned og tar de krigsavgjørende beslutningene. Han bestemmer seg 26. mars, og de allierte bestemmer seg 28. mars. Og det er etter de to dagene at du har et reelt kappløp om Norge. Men nå skal man selvfølgelig være forsiktig, og jeg er ikke blant de som mener at disse kappløpene er identiske. Fordi det Hitler bringer, det er barbariet. Han vil undertrykke, han vil ta Norge og bruke Norges råvarer i Skandinavia og beskytte Franken for sine fascistiske, despotiske formål. Det er barbari han kommer med. Men de allierte vil gjøre altså et teknisk brudd på folkeretten for å bevare folkestyret, og det er en helt annen verden. Takk skal du ha, Janne Holand Pantlari. Ja, takk. Dette er jo veldig, veldig interessant, og det slår meg at dette med folkeretten og troen på nøytralitet er veldig viktig for å forstå liksom the mindset på denne tiden, at norske politikere er så kanskje naive om det som kommer til å skje. Vi har jo en veldig, veldig sterk betoning av det nøytrale, at små staters normalitet er å være nøytrale, og at man tror at nøytraliteten også kan holde denne gangen. Og at man er veldig opptatt av brudd på denne nøytraliteten. Folkeforbundet var jo en slags norsk, kan man si, suksess så lenge det varte, med Nansen og hans assistent Quisling, og en veldig, veldig tro på at internasjonalt samarbeid er mulig, at,
at folkeretten trumfer sverdet, på, kunne man si. Så det er en tanke, det er et tankegod som er veldig sterkt i dag også, selv om det ikke lenger er knyttet til neutralitet. Så der får vi jo det store bruddet etter krigen i norsk utenrikspolitikk. Men dette med at små land, neutralitet, forhandlede løsninger, at det er en mulig verdensorden, det står så sterkt i alle land på denne tiden da, av den størrelsen. Mm. Takk skal du ha, Ole Christian. Vi, før vi går videre til del 2, vil du ha en sånn kjapp, sånn oppsummerende replikk til de to innleggene? Ja, dette ble jo en interessant runde, men vil du liksom ha en liten kjapp en? Ja, det går særlig til Alf da, med dette med at det er Hitler som avgjør. Og ingen av oss vet alt, 100% sikkert hva som er avgjørende for ham. Og mot hverandre står litt grann, da er det Malmen som er viktigst, eller er det marinen som er viktigst? Og jeg har framhevet marinen kanskje mer enn Malmen. Og du framhever først og fremst at jernmalmen var det viktigste. Det som er det litt spennende på en måte litt åpne da med Hitler, at vi kan aldri vite 100% sikkert hva det var som fikk han til å bestemme seg. Og jeg tror det er en mulighet for åpenhet for begge tolkninger. Malmen var viktigst, eller marinen var viktigst. Marinen var viktig fordi at også Hitler var preget av Første verdenskrig, og da hadde de ikke klart å få sine overflate skip ut i Atlanteren. Nå ville de kunne få det hvis de fikk baser i Norge. Så jeg vil ikke avskrive marinemotivet, men at jernmalmen er viktig, ja, opplagt. Mm. Alf, vil du ha en kjapp replikk? Vi har jo en samtale her, selv om den er digital. Jo, nei, det er, altså i min verden er hvis du leser det vi har om Hitlers tenkning, og det er riktig at vi vet jo hva som foregikk i hodet til hverken Hitler eller andre av samtidens diktatorer. Men hvis du leser de få utsagnene han har i forhold til Falkenhorst, i forhold til sine andre generaler, på de avgjørende tidspunktene, så ser man helt åpenbart hva det er som er i første rekke i hans hjerne. Det er det at hvis han går glipp av jernmalmen i Sverige og andre råvarer, så vil krigen for hans velkommen være slutt i løpet av 8-9 måneder. Så han må ha kontroll for å kunne vinne. Og det tror jeg er et mye sterkere motiv i hans verden enn den langsiktige motiv som måtte være tanken på å avskjære de allierte konvoirutene over Atlanteren, som jo ville være tilfellet som marinen eventuelt måtte være utviklet. Fordi marine i 40 er jo da utrolig mye svakere enn Royal Navy, og ville ha store vanskeligheter med å kunne påvirke utfallet av den krigen Hitler så for seg. Takk skal du ha. Jeg tror vi vandrer videre til del 2, og for det er klart at nå 9. april 1940, og vi er noen år etter, 10 år etter, og hva betydde denne senkningen og det som da skjedde med regjeringen og kongens nei? Alf R. Jacobsen, dette har du skrevet en rekke bøker om, og sannelig har en av bøkene dine blitt filmet også. Kongens nei, eller ditt manus lå til grunn for den filmen, så gratulerer med det. Ordet er ditt. Jeg, når 9. april går, så det som ytterst sett skjer er jo at kongefamilien og regjeringen forflyttet seg fra Oslo til Hamar og etter hvert over til Østerdalen. Og regjeringen som har sagt nei til de tyske kravene om tidlig om morgenen 9. april, er jo da i en meget anstrengt og meget presset situasjon, som alle kan forstå. I dagene fra 9. til og med etter bombeangrepet i Nybergsund, så er, tror jeg det er riktig å si at regjeringen og de sentrale medlemmer har det fryktelig vanskelig. Når det gjelder kongen, så tror jeg tror ikke mange er uenige i at hans tenkning og opptreden i de kritiske øyeblikkene. Og Grimnes påpekte jo et vedtak, men det er jo ved minst tre anledninger under denne flukten at han griper inn i prosessen.
Det første er jo når Nygaardsvold gråtende og Nelson Budstrand sier at han ikke lenger vil sitte med ansvaret. Hvor han kommer hjem til kongen og kronprinsen på Sveinegård, og de drar tilbake til parlamentet som samlet inne i Hamar. Gir altså, sier nei til å akseptere at regjeringen går av. Det er på en måte hans første nei. Hans andre nei er jo det mest kjente, nemlig hans nei til Tysklands tilbud under forhandlingene på Elverum, hvor han sier at hvis regjeringen går med på dette, så må han abdisere. Men det er altså bare det andre nei, for det kommer et til, nemlig etter bombeangrepet på Nybergsund, når regjeringen i all hast flykter i dødsangst, og det kan man også forstå, til innbygda oppe i Østerdalen, så vil de også gå av på sluttkampen. Og da er det jo kongen og hans sønn som på en måte holder de i nakkeskinnene og sier at dette må dere fortsette. Og selv om Grimnes har skrevet mye om hvor tapper regjeringen var som sa nei i april, så er det et faktum at de hadde gått inn i krigen utenfor bøtt. Det er i min verden, og der er vi totalt uenige. Regjeringen, selv om store deler av folket, Europa, de intellektuelle, Dagbladet, alle, på en måte ikke så hva som kom, så var dette regjering som en riktig gang har blitt advart mot så veldig. Helt til det siste. Den siste meldingen kom til og med fra det engelske admiralitetet og fortalte at det kan være i Narvik om 3-4 timer. Og når man da lar være å mobilisere og gjøre det man kan, så betyr det at man tar en beslutning i all hast 4 timer senere, og sender man altså sine unge menn og kvinner ut i en kamp mye dårligere forberedt enn de hadde behøvd det der. Og det er altså et ansvar som går til toppen i alle kriser. Ingen regjering, hvis man har en oppfatning at regjeringens viktigste oppgave er å sikre borgernes trygghet og sikkerhet, så skjærer ansvaret gjennom, som ligger da på en daværende regjering. Man kan spekulere over motiver og adferd, og man kan unnskylde og tilgi, men i det politiske, i folkestyrets verden, så er det slik at har du blitt valgt til å ta den jobben, så må du ta ubehageligheten også. Og det de gjorde var å overse varslene gjennom en hel uke. Og de gjorde ingenting til tross for masse oppfordringer om å sette militæret i bedre stand. Man kan altså tenke på under koronakrisen nå, for dette her er jo også et helt klassisk lærestykke i folkestyret, som vi har brukt i dag, med det totalitære vekst overalt, og med koronakrisen. Hvis vi nå hadde en regjering som hadde sagt at vi på grunn av CO2 skal bytte ut ambulansebilene våre med tilbårer. Og så etter kort tid hadde vi sett at disse tilbårene ble for dårlige, et for dårlig redskap, og for mange døde under smitten. Hvor satt ansvaret da? Vil det sitte hos ambulanser og de som førte tilbårene? Eller vil det sitte hos de som tok beslutningen som satt ansvaret? Når man bruker et så enkelt og primitivt bilde, så skjønner man det, hvordan dette skjærer gjennom tiltopst. Og det er jo her jeg i Nygaardsvold gjorde en av de største politiske tablene i vår historie. De mobiliserte ikke. Og de ble redda i disse 3 dagene, tror jeg, av kongens klare parlamentariske tenkning. Og han var jo ofte klarere måten han ordnet seg på enn de fleste andre. Mer klartenkt og klarere i synet på hvilke alternativer innenfor folkestyret som forelå. Også med en viss støtte av ansvaret. Og det er jo selvfølgelig det som har gjort at kongefamilien har hatt den sterke stillingen i Norge som den har hatt til i dag. Nemlig opptredenen i disse 2-3 dramatiske og avgjørende dagene, hvor kampen de facto ble tatt opp med det man da hadde til rådighet etter at Oslo og kystbyene var gått tatt. Der lå jo de fleste av depoene. Ja, min kommentar til dette er jo at det er jo kjent. Det er jo kjent, men skremmende hver gang man hører om det, at man hadde denne blandingen av naivitet og på en måte sånn strutsepolitikk. Det var så ubehagelig å høre om det, så man ville ikke høre om det. Og så ble alt reaktivt i stedet for strategisk. Og det hadde jo en på en måte, det var jo umulig å snu forsvarets dårlige tilstand over natten, for det var jo en lang politikk hvor man ikke ville ha et sterkt forsvar, og en idé gjennom at
at fred er mulig for de nøytrale. Og jeg tenker at denne naiviteten eller manglende realitetsorientering, det å ikke ta ansvar, det er noe vi får testet akkurat i disse koronatider, fordi nå forlanger jo alle borgere at deres regjeringer sørger for deres sikkerhet, og det er jo så gammelt som Hobbes skriver om hva er. Hvorfor har vi en stat? Jo, fordi staten skal sørge for borgernes sikkerhet, og så kommer andre ting i tillegg som økonomi. Men altså, sikkerhetsmotivet er grunnen til å opprette staten i den filosofiske, politiske filosofitradisjonen. Og jeg tenker at dette er også, dette unnvikenheten er et problem i dagens NATO i Europa. Det er noen få land som vil bidra med sine selvpålagte 2%. Det er noen få land som vil stille i skarpe operasjoner. Det er noen som har en strategisk kultur, og det er cirka 6 land i NATO. Jeg kan komme tilbake til det senere. Men altså at regjeringens ansvar er å sikre sine egne borgeres overlevelse, eller sikre borgerne, sikre nasjon og land, det er jo helt klart politikkens hovedoppgave. Takk skal du ha. Ole Christian Grimnes, ordet er ditt. Ja, det er dette med kongens nei. Hvis man, som du gjør, Alf, legger så veldig vekt på kongens nei, at det er det avgjørende, så sier det på en måte samtidig at nå forvandler Norge seg fra et konstitusjonelt monarki til et autoritært kongedømme. Plutselig så ligger liksom avgjørelsen på landets skjebne, det ligger i kongens hender. Jeg tror man ikke må se det slik, i alle tilfeller så er det regjeringen som har avgjørelsesmyndigheten, slik er det i et konstitusjonelt monarki. Slik at man kan ikke liksom legge det hele på kongen og si at han avgjør dette med sitt nei. I virkeligheten så stod det jo helt på linje. Nygaardsvold hadde allerede under debattene på Elverum gjort det klart at de kunne ikke akseptere Quisling, som var det nye tyske kravet. Det var helt utenkelig, så det ville de ikke gå med på. Så her står det jo i virkeligheten sammen, kongen og regjeringen, og regjeringen slutter seg jo straks til det kongen sier, når han sier det at han kan ikke gå med på dette Quisling-kravet. Og det synes jeg på en måte er starten på det mønstret som vi har gjennom hele krigen, og det er at konge og regjering står samlet hele tiden. Fra dette øyeblikk og i hele London-tiden også. Og vi ser jo, særlig når det gjelder konge, så ser vi jo hvor solidarisk han stiller seg med sin regjering gjennom hele London-tiden. Og her har vi eksempler fra andre land hvor det ikke er tilfelle, og hvor det er mye større avstand mellom konge eller dronning og regjeringen. Så jeg synes det må være riktigere å si at kongen og regjeringen står sammen om å avvise tyskerne, vel å merke etter at tyskerne har stilt kravet om Quisling som statsminister. Det gjør de jo ikke det første døgnet når de går i landet i Oslo, så krever de jo ikke Quisling. Men så krever de fra og med 10. april, så krever de Quisling som statsminister. Og her er jo et av de interessante spørsmålene fra denne tiden. Hvis tyskerne ikke hadde vært så dumme at de hadde krevd Quisling som statsminister, ville da nordmennene ha gått til krig? Det er et stort spørsmål, et tegn om de ville ha gjort. Vi ser mange tegn på at det første neiet fra regjeringen, og det er jo regjeringens nei, det første fra Victoria Terrasse tidlig om morgen, at dette første neiet, det som kommer fra regjeringen, det blir både regjeringsmedlemmene og stortingspolitikerne veldig i tvil om har vært riktig, og de slår inn på en forhandlingslinje som riktig nok ikke ble satt ut i livet, for da kom Quisling-kravet i stedet for. Takk skal du ha. Ole der har allerede meldt seg. Vær så god, Alf Jacobsen. Jeg synes jo du driver litt professoralt hårkløveri med meg nå. Jeg har selvfølgelig aldri hevdet eller ment at kongens nei betyr at man var i gang i et norsk autokrati.
Og det vet du meget vel ikke riktig. Det som poenget er selvfølgelig at hans personlighet, og det ser du jo tydelig i referatene, når han kommer hjem tilbake til Nybergsund fra forhandlingene i Elverum, i nedbrutt tilstand i dette dramatiske møtet, hvor vi har nesten, vi har vel kun stort sett gjentatt referat, så ser du jo tydelig at Kongens nei er jo ikke basert på at han dikterer, han tvert imot selvfølgelig, og han spiller reglene. Kongens nei er jo basert på hans eksempel. Og det er noe helt annet. Ja, men du tar jo helt regjeringen ut av dette. Du får jo ikke inn dette med at regjeringen står på linje med kongen i dette. Det er ikke kongens, ja, det er ikke kongens trussel om en abdikasjon som får regjeringen til å snu. Regjeringen har allerede bestemt seg for at Quisling kan det ikke godta. Men når det gjelder kongen, så er jeg jo med på dette med at jeg tror også kongens personlighet i disse dagene, ikke akkurat bare der i Nybergersund, men altså i hele det politiske miljøet i Hamar og på Elverum, at hans personlighet, at det var klart at han ville ikke gi etter at den personligheten har spilt en rolle i dette politiske miljøet. Men jeg vil ikke legge så voldsom vekt på det som du gjør. Men jeg vet jo godt at du i ditt hovedverk skrev at regjeringens nei om natten viser en perfekt besluttsomhet. Dette nei som er tatt i løpet av et kvarter, etter at de har fått melding om at alt bryter sammen rundt deg. Og det er klart at jeg er jo helt uenig i den beskrivelsen. Jeg mener den er tatt fra fiksjonsverden, for det de tar er en spontan beslutning. Og jeg tror det skyldes rett og slett at de har bygd sin politikk gjennom 4-5 år på en fiksjon. Det er en politikk som nå står foran nedlag, og da kan de ikke innrømme nedlaget de ville vært og lagt seg på kne. De tar en spontan beslutning uten å ha gjort noen forberedelser og kommer ut av dette møtet, rømmer til takket være Hamro, til Hamar og begynner å tvile. Og det er jo i disse timene med tvil, det dreier seg om også 65 timer, at vi har kongens eksempel, og drive hårkløveri og si at kongen og regjeringen er jo da enige, så det blir altså et helt feil perspektiv på denne diskusjonen. Fordi regjeringen hviler jo helt ombart, og statsministeren er en rekke ganger på randen av nervesammenbrudd. Og godt vil i perioder slutte å slås. Så det, man må ikke se på dette med dette blikket her. Det er kongens opptreden, og det kan man ikke diskutere. Det er jo gjennom hans kalde forankret, hans eksempel, hans ro, som også blir forståeligt rapportert til svenske aviser av folk som møter han til andre enn de impliserte. Det er jo kongens ro som, tror jeg da, hjelper filerne til å komme igjennom denne selvfølgelig helt fundamentale krisen de står over, som er en krise på liv og død. Fordi Hitler og tyskerne er ute for å knekke de moralt, eller eventuelt å ta liv av dem. Takk skal du ha, Ole Kristian. Vil du ha en replikk? Vi må jo nesten gi deg det, og så får vi vandre videre, for det er jo helt tydelig at vi har mer å snakke om på kommende 9. april også. Men det er nå en replikk, og så hvis Janne vil ha, så har vi rom for det også. Vi må jo, dette er jo et viktig tema, det er jo litt temperatur her nå. Vær så god. Jeg kan kanskje si noe. Det er jo klart at det kongelige prerogativ eksisterer jo også i liberaldemokratier som vårt eget, og det er jo det gamle navnet på at kongen er den høyeste befalingsmann som han er som firestjerners general, og at det er kongen i statsråd, da selvfølgelig regjeringen, som fører utenriks- og sikkerhetspolitikken, som sender tropper og som avslutter kriger. Så vi har jo denne beslutningsprosessen for å gå til bruk av militærmakt i land med foreign policy prerogative, det gamle kongelige prerogativ. Det finnes jo hos britene, det finnes hos franskmenn, hos oss og hos amerikanerne. Presidenten er commander in chief. Så her ligger det jo en historisk kontinuitet. Ikke det at kongen er like en president, men det at man har en spesiell rolle for statsoverhodet i krisetider. Sånn at det, på en måte, det formelle
at man har et konstitusjonelt demokrati som vi har, er jo en ting, og det som reelt skjedde da kong Håkon, hva han sa og ikke sa, hva hans vurdering betød, det blir jo en empirisk sett en annen sak enn det formelle. Altså det formelle fortsatte jo som det er i dag med det konstitusjonelle demokrati som vi har, også etter krigen. Men det gjør jo ikke, det betyr jo ikke at kongens rolle ikke var helt unik der og da. Takk skal du ha. Ole Christian Grimnes? Ja, nei, jeg synes jo Alf Jakobsen feide veldig lett over det første neiet, hvor man sa at man kan ikke godta det tyske angrepet. Det er jo stadig tale om to nei her. Det er det første neiet som regjeringen fatter tidlig om morgenen på Victoria terrasse. Du avfeide med at jeg har skrevet at det var påfallende hvor lite man diskuterte denne store avgjørelsen, og at den kom i løpet av veldig kort tid. Men det hang jo sammen med denne underliggende maksimen i norsk utenrikspolitikk, at man, hvis det kom til krig og man måtte velge side, så måtte man passe på ikke å komme på gal side, man måtte ikke få Storbritannia mot seg. Og det var jo det man var engstelig for, at hvis man godtok og sa at hvis man bare inviterte tyskerne inn, så vil man komme på gal side i denne krigen. Og det stred liksom mot hele denne underliggende, aldri åpent offisielt uttalte grunnlaget for den norske nøytralitetspolitikken. Replikk? Alf R. Jakobsen? Ja, ja, ja. Ble du taus? Jeg synes du graver veldig dypt i argumenten når du snakker om at en underliggende maksime ble diskutert på det kvarteret før de brøt opp i Køyahas. Jeg tror ikke det var sånn, jeg. Jeg tror de var livredde og gjorde hva de kunne for å berge livet. Og de tok en spontan avgjørelse i løpet av et kvarters tid, og den måtte de leve med. Dette hadde vi jo snakket om de siste dagene like før dette, om hvordan man måtte passe på at man ikke fikk engelskmennene mot seg. Så den tanken om at man, hvis det virkelig dro seg til, så måtte man passe på at man ikke fikk britene mot seg. Så, og det er vanskelig å forklare denne, at det på så kort tid kunne liksom si nei til tyskerne hvis de ikke hadde dette bakenforliggende, at man måtte ikke komme på gal side i krigen. Men det spennende ved dette her er jo også selvfølgelig at det er to neier. Det er et første nei som er bare regjeringen, så er det andre neier som er både regjeringens og kongens etter min oppfatning. Og imellom så ligger Quisling, som får denne merkelige store rollen for disse avgjørelsene. Ja, vi får kanskje gi oss med det. Skal vi gi oss og la det hvile og vandre videre, så kan vi ha en oppsummerende kommentar, for da går vi til del 3. For det, nå er jo 80 år siden dette skjedde 9. april og i de dagene etter, som vi nå har snakket om med de to neiene. Men Janne Hornan-Matlari, hva er konsekvensene? Vi har jo nå et 80-årsperspektiv, holdt jeg på å si. Hva er konsekvensene av dette angrepet for forsvarspolitikken i etterkrigstiden og for forsvaret? Ordet er ditt. Ja, takk. Jeg vil si at denne invasjonen var jo det enorme ytre sjokket som gjorde at NATO, at Norge ble veldig ivrig på at NATO skulle formes, at man fikk et valg, et definitivt valg i norsk sikkerhets- og utenrikspolitikk, nemlig å gå inn i en militær allianse, og Norge var en av pådriverne foran NATOs tilblivelse formelt sett i 4. april 1949. Og det var jo frykten for Stalin og for Sovjetunionen. Så man fikk jo da en helt forskjellig arkitektur, kan man si, sikkerhetspolitisk i Norden, som ellers hadde samarbeidet, og som samarbeidet med hverandre om det meste, Nordisk råd og så videre. Nemlig at Finland ble finlandisert i 40 år. Sant? Påvirkningen fra Sovjetunionen, det var umulig for Finland å være fullt ut medlem i for eksempel Nordisk råd, der som man snakket om noe utenrikspolitisk. Så Finland var på en måte en buffer og
et innflytelsesområde for Sovjetunionen. Og så har man Sverige som forblir nøytralt, slik som sikkert Norge ville ha ønsket å bli det, og som var nøytralt i 2. verdenskrig, ikke hadde en invasjon. Og så har vi de to NATO-medlemmene, Norge og Danmark, som begge erfarte invasjonen. Og Island ble også med i NATO, som det man ofte kaller i USA the unsinkable air carrier. Så Island har jo ikke noe forsvar, men er med. Så vi har denne geografien som man ofte nesten snakket om som en slags nordisk balanse, da, hvor Norge var mest pro-amerikansk, pro-atlantisk, pro-britisk. Og jeg tenker at det var et så stort ytre sjokk at Arbeiderpartiet etter krigen klart gikk for denne nye konstellasjonen som var en militær allianse som har vært lenger enn noen annen. Den er jo feiret jo også i år, eller i fjor faktisk. Og det som slår meg er at det er en enorm kontinuitet i det sikkerhetspolitiske fra norsk side. Det er jo en implisitt sikkerhetsgaranti fra 1905, det kongelige ekteskapet, eller der man får en dansk prins. Det er ikke det at han er dansk prins, men det er jo hans britiske kone som dronning Maud som blir det viktige, som på en måte gir den implisitte sikkerhetsgarantien. Og så har man da regjeringen i London i krigsperioden, og da etterpå et skifte maktpolitisk fra Pax Britannica til Pax Americana, som er veldig tydelig etter krigen. Så det er jo denne linjen som går vestover med de strategiske interessene som er egentlig sjøens interesser, ikke sant? Det er jo Nord-Atlanteren, Barentshavet, men særlig Nord-Atlanteren, kontakten, forsyningslinjene, hele overblikket over de to vestlige aktørene, Europa og USA, hvor USA er det viktige. Så jeg har jo forsket mye på Norge i NATO, og vi har jo man snakker ofte om en stille strategi i norsk tenkning, og den går ut på alltid å holde amerikanerne tettest mulig, være tettest mulig på amerikanerne og britene. Og den er kanskje ikke så eksplisitt, men den er veldig tydelig i våre bidrag til internasjonale operasjoner. Der NATO med USA og Storbritannia går, der går vi også. Er det en NATO-operasjon er vi ofte med, er det en FN-operasjon, er Norge for eksempel på 73. plass i verden i bidrag, noen få stabsoffiserer. Så alliansavhengigheten, keeping the Americans in, keeping the Germans down and keeping the Russians out, det var Lord Ismay, den første generalsekretær i NATOs lille devise om hva NATO gikk ut på. Og den tyskerne har jo holdt seg selv nede, noe som har blitt et problem i NATO, at de er så lite interessert i militært lederskap. Men det å holde russerne ute er jo nå blitt igjen NATOs hovedoppgave, å avskrekke Russland, og da å holde amerikanerne inne. Hvis vi ser på norske forsvars innretning, så er jo det et det vi kaller allianse tilpasset forsvar. Det høres ut som en sånn byråkratisk betegnelse, helt ufarlig, men det går jo da ut på at det primære det norske forsvaret skal kunne gjøre er å motta amerikanske US Marine Corps og kunne sørge for en viss sikkerhet en viss tid til man unnsettes, og da å kunne samoperere med amerikanske og særlig britiske styrker. Så det er en veldig, veldig tydelig kontinuitet i det transatlantiske, men også via London. Og det er jo et tett samarbeid også på militært materiell-siden. F-35 kjøpes av briter og nordmenn, selvfølgelig også andre. Amerikansk fly, P-8 Poseidon, som nå erstatter Orion i nord. Det samme bildet. Veldig tette bånd etterretningsmessig og utdannelsesmessig. Og vi hadde jo også en amerikansk våpenhjelp i mange, mange år, frem til midten på 60-tallet. Så
historien om norsk sikkerhetspolitikk er jo at det som er sikkerhetspolitikk er så vestvendt og atlantisk som mulig, mens da liksom venstresiden, som ofte var kritisk til dette, har hatt FN-sporet og multilateralismen. Det har liksom vært to søyler i hele den kalde krigen, hvor man kunne si begge er like viktige, FN er en kollektiv sikkerhetsorganisasjon, etc. Og etter den kalde krigen, hvor alt dette ble på en måte, NATO ble mye, mye mindre viktig, så har man likevel en norsk opptatthet av å være tett på USA, holde amerikanerne interessert i Norge, for det var problemet mangel på interesse. Så det er en, Norge er jo et veldig, veldig, skal man si, NATO-lojalt og amerikansk-lojalt land. Det er en underliggende realisme som ligger der i Forsvarsdepartement, UD, kanskje noe i mindre grad, norske politikere i Forsvars- og utenrikskomiteen. Det ligger en slags, som jeg sa, en implisitt strategi. Vi må holde USA, være tettest mulig på USA, fordi vi har Russland som nabo. Dette er jo ingenting med Tyskland å gjøre som sådant i dag, men det ytre sjokket som brakte Norge inn i dette, tette forhold i denne militæralliansen, ligger jo, er jo en årsaksfaktor som er veldig tydelig. Takk skal du ha, Janne Olmot Lærer. Jeg tror vi tar denne rekkefølgen nå, Alf Eir Jacobsen og Ole Christian Grimnes. Vi skal passe litt på tiden, så fatt dere kort og konsist. Jacobsen, vær så god. Ja, det er jo ikke mye å tilføye til den analysen. Og det er klart at man sier at det var en velsignelse for landet at andre verdenskrig førte til at vi forlot neutralitetslinja, og fra 1949 fikk allierte. Og at vi hele tiden har kunnet leve med USAs først og fremst sikkerhetsgaranti. Og det er selvfølgelig i dag et spørsmål da om spenningene i jeg bor i utlandet, og det er veldig lett for meg å se hvor underlig norsk debatt og norsk politikk ser ut fra Madrid, eller her hvor jeg bor i Malaga. Og når jeg forteller mine venner rundt her på forfatter og andre hva diskusjonen Norge går ut på, så skjønner de ikke hva vi snakker om. Så det er jo slik, og jeg har jo vært journalist i frontlinjen i alle disse årene, at freds- og miljøbevegelsen overtok hegemoniet i norsk debatt på, i relativt ekstrem grad for rundt 1990. Og dette har jo de da beholdt omtrent til i dag. Altså, trodde du på Gud og NATO, så hadde du litt å gjøre i norske medier, for eksempel. Så det er et spørsmål hos meg, i hvert fall et voksende spørsmål. Når man ser, selv nå etter i koronatidene, når man ser utviklingen i verden, veksten av det totalitære, islamistisk fundamentalisme primært. Man ser her nede, hvor det er altså 30 kilometer til grensen mot Afrika. Når man ser at her bor det 500 millioner mennesker som alle vil til Europa. Om vi faktisk nå fører en ny, naivistisk, idealistisk betydning av politikk, som gjør at vi i liten grad vil kunne svare på de utfordringene som vil meget raskt se på koronaen. Det vil komme før vi aner det. Kunne bringe landet opp i en situasjon som ikke vil være identisk med 9. april. Altså ikke et militært angrep av den art. Men vil vi være i stand til å reise oss for å forsvare ytringsfriheten? Vil vi det? Vil vi forsvare ytringsfriheten? Er den til å dø for? Vil vi forsvare kvinners frigjøring? Vil vi det? Og så videre og så videre. Det er jo dette 9. april taler til oss om. Og særlig jeg, i min siste bok så beskriver jeg hvor fort sambruddet skjedde. Det var selvfølgelig fordi vi hadde levd i en nasjon som ikke hadde vært i krig på 125 år. Men vi hadde også levd i en verden hvor den antimilitaristiske og den pasifistiske tradisjonen som så sett, at det lille forsvaret vi hadde vondt for å skyte i det avgjørende øyeblikk. Vi ville ikke ta liv, og meg ser det sånn ut. Det tok tid før vi skjønte at møter du barbariet, må du gjøre motstand. Så spørsmålet er nå,
Er vi kommet dit hen med all vår rikdom og alle våre ønskedrømmer for en fredelig og ærlig verden, fri for CO2 og alle andre slags plager, at vi egentlig er villige til å offre? Er vi i stand til å offre? Har vi det forsvaret vi trenger for å møte den type utfordringer som du kan se? Hvis Putin skulle ta Varanger, vil det utløse artikkel 5? Vil det det? Jeg en finmarking. Jeg tenker på det hver dag. Hvis man marsjerer inn i min hjemme Hammerfest, vil man i Paris og London bry seg om det? I Berlin? Jeg i tvivl. Yes, takk skal du ha. Ole Kristian Grimnes? Etter krigen så fikk vi jo dette slagordet aldri mer 9. april. Som jo i seg selv er et litt pussig slagord, da, for at det er helt umulig å stoppe 9. april. Det kommer en 9. april hvert år. Men aldri mer 9. april. Og det betydde nok, helt fra starten av, så hadde det et militært tilsnitt. Det betydde at vi må få et mye sterkere forsvar enn det vi hadde før krigen. Og det var de enige om helt fra starten. Vi ser jo at de straks begynner med å bygge opp et nytt og mye sterkere forsvar enn før. Mens utenrikspolitikken og alliansepolitikken, den kom jo litt senere. Det er et lite skille der i de første årene mellom forsvarspolitikken, hvor man går inn for opprustning med en gang, og det alliansepolitikken eller utenrikspolitikken, hvor man jo håper til å begynne med på en slags alliansefri linje, nesten en slags neutralitetslinje, men så drives veldig fort fra skanse til skanse og ender i NATO. Som blir, som Janne sa her, blir jo en merkverdig stabil institusjon som har holdt i alle disse tiårene og fortsatt står der som noe sterkt mot. Men det var bare det lille poenget der med at det er helt i starten, så kan vi se at 9. april, eller krigserfaringene, de har umiddelbar betydning for forsvarspolitikken, men ikke så umiddelbar betydning for den alliansepolitikken som først dukker opp etter 2-3 år, da den kalde krigen snører seg til, og man blir nødt til å velge side, og det blir Atlanterhavspakten og NATO. Vi skal snart ha noen replikker til dette fra de to andre. Janne, var du på vei til å si noe? Så kan Alf her få... Hva? Nei, jeg vil jo bare kommentere litt på altså forsvarsvilje. Det er nettopp kommet en ny undersøkelse fra Pew, som er et sånt Gallup-institutt som har stor anseelse, hvor man ser da at de fleste europeiske land, der er det veldig liten, det er ikke 50% engang av befolkningen som er villig til å gå inn på artikkel 5, hvis et, for eksempel, tyskerne tror jeg svarte at ja, godt under 50% ville stille opp i en artikkel 5, at Tyskland stiller opp i en artikkel 5 hvis et annet medlem blir angrepet. Men langt over 60% av tyskerne mener at amerikanerne vil gjøre det. Så troen på at USA vil stille opp er ganske stor i Europa, men viljen til å stille opp selv er ganske lav. Så dette er jo mer enn et paradoks, dette er jo et problem. Så vi har jo en, det er veldig lite, på en måte, det er en veldig stor tro på at USA vil bære byrden fortsatt. Men jeg mener jo da at hvis det ble en eksistensiell situasjon, særlig på land, noe som var tydelig, så ville man jo fått et sjokk. Det ville være da en oppvekker. Men saken er jo det at moderne krigføring er jo ikke invasjon eller veserybung. Det vil være en lang periode sannsynligvis med uklarheter, subversjon, med hybrid, altså uklarskap, en uklar situasjon, og i alle fall i russisk militærtenkning vil jo den konvensjonelle militærmakten komme sent i en operasjon. Så det er jo et problem da, at det er fiender man ikke ser, det er angrep man ikke oppdager med mange virkemidler. Og vi kan jo også legge til at denne koronasituasjonen, det er jo veldig mye informasjon om hvordan Kina ikke har
varslet ordentlig om dette, hvordan dette er fortiet, etc. etc. Og dette gjør det jo ekstremt viktig at man i ettertid, etter dette, er i stand til å si, kan vi samarbeide med land vi ikke stoler på, eller ikke. Så altså, det bør være dårlige tider for naivitet, både nå og fremover. Ok, jeg lurer på, skal vi la det hvile, eller brenner noen av dere andre noen sluttkommentar der? Nei? Men du! Ja, det synes jeg var det. Men jeg må jo, for at vi liksom, dette ble en kjempesamtale, jeg må jo bare takke dere tre for å stille godt forberedt og gå inn i hverandres innledninger. Men hva skal vi gjøre i resten av dagen da? Nå er det jo Netflix og HBO og helt sikkert sendinger på TV 2. Hvilken film fra 2. verdenskrig burde vi se i kveld? Enten vi har den på NRK, TV 2 eller alt. Ole Kristian, hva ville du anbefale for å se 9. april 2020, 80 år etter anfallet? Hvilken krigsfilm ville du anbefale? Nei, det klarer jeg ikke å svare på stående fot. Jeg tror Nei, da kan du tenke mens de andre svarer. Janne Haaland og Fari, hva vil du se? Nei, jeg er jo analfabet når det gjelder filmer da, ifølge mine barn. Men jeg likte jo veldig godt Kongens nei, det er en god film, kan godt se den om igjen. Ok, Alfa Jakobsen, hva kan du anbefale? Det var jo veldig hyggelig, Janne, da, du synes den. Jeg må si at jeg har, det finnes mange gode, moderne filmer, som både er produsert og som er i produksjon, og viser at historien, heldigvis, interessen for historien går altså i bølgedaler, og jeg tror at epokene kommer tilbake igjen. Jeg har selvfølgelig sans for den siste store biografiske filmen om Churchill og Churchills opptreden i maidagene. Kan du gjenta filmen, for nå mistet vi deg litt. Jeg kan ikke huske titelen min. Det er et portrett av Churchills håndtering av maikrisen i Storbritannia i mai 1940, hvor en del av regjeringen vil forhandle med Hitler, og han sier nei. Det er jo på en måte i den krisen han står frem som krigsleder av historisk format, og noe som får altså også veldig betydning hos oss i måneden som fulgte. Da det så som mørkes ut, var det altså noen som fortsatt trodde. Takk skal du ha. Jeg skal i hvert fall se en film i kveld, men jeg har ikke bestemt meg, og markedet er mye. Ole Kristian, har du tenkt deg om, eller vil du bare surfe på nettet du også i kveld? Nei, jeg vil ikke si noen ny film. Nei, jeg kommer nok til å se en eller annen meget avslappende film. Jeg tror ikke sikkert om det blir noen krigsfilm. En av de aller beste filmer jeg har sett fra krigen, men det er en eldre enn. Det var en dansken, og litt utenfor det vanlige, og den hadde to navn i titlen, hvor det ene var Sitronen, og det andre klarer jeg ikke å huske. Det var en film om danske sabotører, og som hadde all den tvetydighet som en god film skal ha, både om deres innsats, motstandsinnsats som sabotører, og om den prisen man betaler når sabotasje kommer inn som en del av det, som et motstandselement. Og den filmen heter Flammen og sitronen. Den heter Flammen og sitronen, men den er noen år siden den kom, og den var dansk, og den var veldig god. Jeg tror rett og slett at jeg da på vegne av Nasjonalbiblioteket sier tusen takk til Ole Kristian Grimnes, Alf Fær Jakobsen og Janne Haaland Matlari. Vi har sittet på fire forskjellige steder, litt hjemme og litt tist og litt pist på spisebord og arbeidsrom. Ønsker alle en fortsatt god 9. april, fortsatt god påske i alle hjem, og jeg tør ikke si hytter og hus, men i der dere er. Og vi takker for oss her nå alle sammen. Over og ut!